du blir med i Stenkson, for det var jo egentlig bare en av dem som var planlagt. Og hvilken var det? Jo, det var avskrivning, for den ble du bedt om å foreta. Nå var jo avskrivningen 200 000 av det her, da. 233, tror jeg. Så den var jo relativt stor, da, den avskrivningen. Forventet skattekostnad av et resultat på 550 000. Den korreksjonen, hvis du nå blar videre, og så fordelingen her går ikke inn på mellom utsatt skatt og betalbar skatt, for det står en del om det også, blant annet her, men det du gjør, her ser dere den, det ligger noen informasjoner som dere får se på eventuelt selv. Dette her med finansregnskap, altså egentlig skatteberegning og disponering, det finansregnskap. Altså alt vi har gjort til nå, det er på en måte revisjon, vi har oppdaget feil, putta feilene inn i en oppsummering eller sånn system, slik at de akkumuleres, mens egentlig skatteberegning og disponering, det er årsregnskap. Det er på en måte, det er årsregnskap, det må du ha, men, altså, jeg må jo bare si at det har jeg lært i høst, altså, hvis de har gjort det her nå, så tar egentlig finale eller årsoppgjørspakka seg av skatteberegning og disponering. Eller du bare oppgir hva du vil ha i utbytte, og så gjør han det. Og så blir, men, og du kan si ofte da, at utskriften fra finale blir da dokumentasjon på postering nummer 16 skatt og postering nummer 17 disponering. Men du trenger ikke å sitte og gjøre det. Men du må jo kunne likevel da. Det var det vi lærte i høst da, for å si det sånn. Du må kunne en oppbygging likevel. Men i praksis så gjøres dette. Du bare gjør alle korreksjonene til med 15, og så beregnes årsprogrammet 16 og 17, altså skatt og disponering automatisk. Men her er vist hvordan det er bygget opp da, ut fra dokumentasjon eller informasjon som ligger i case som jeg ikke har gått inn på akkurat nå. For jeg skjærer gjennom litt i forhold til tidligere år. Vi har jo redusert antall timer også. Så har jeg på en måte skjært gjennom litt i forhold til på slutten her nå. Disponere, eller vise skatten, og så står det oppgitt at det skal gis et utbytte på 250. Og det er innenfor det som er tillatt. Og da får du en overføring til annen kapital på 146. Og 250 til utbytte, for vi har et overskudd på 396 000. Et årsresultat på 396 000. Og som da fordeles på den måten her i postering nummer 17. Og på de to siste siden, så har dere da det endelige regnskapet, hvor det også da er ført inn de to siste kolonnene, vil dere se. Skatteberegningen her, fordelt på betalbar skatt, endring utsatt skatt, og kolonne 17, disponeringen, 146 til annen kapital, og 250 til utbytte. Det siste som er tømmingen. Og når det er gjort, så får du da et resultat og balanse som står på siste siden, på side 39. Og der vil dere se at alt balanserer, og resultatregnskapet er nå tømt ned til null. Er tømt ned i null. Men, før revisor da skriver seg i revisjonsberetning, så må han liksom gjøre, han må lene seg litt tilbake. Og han gjør en del kontrollsummeringer, og det heter seg, jeg har jo nevnt begrepet regnskapsanalytisk revisjon. Skal vi se. Regnskapsanalytisk revisjon, og det gjør han nå på altså, revisor gjennomfører en del regnskapsanalytisk revisjon på tre, i flere faser i revisjon. Han gjør det i planleggingen, altså regnskapsanalytisk revisjon, RAR kalles det ofte, det gjør han i planlegging. Han kan gjøre det i selve revisjonsarbeidet.
og han gjør det i konklusjonen. Og det revisor gjør nå, det er blant annet for eksempel å beregne bruttofortjeneste på nytt etter sine korreksjoner. Han gjennomfører bruttofortjenesten på nytt etter at den er gjort. Foreløpig hadde den 16,41. I det endelige regnskapet så gjør den en ny bruttofortjeneste etter at den har gjort alle sine korreksjoner. Og hvis dere nå går tilbake og gjør det basert på side 38-39 etter at alt er sluttført, det er også forklart detaljert, jeg skal vise etterpå, så kommer han fram til 15% her og så 39,85 eller noe sånt, tror jeg, på programvaret. Hva er spørsmålet om? Altså, kan gjøre det, regnskapsanalytisk revisjon kan også benyttes i selve revisjonsarbeidet, for eksempel når det gjelder husleie eller arbeidsgiveravgift og sånne ting. Men han skal også, han kan gjøre det der, men han skal gjøre det når han planlegger, det gjorde vi, og han skal også gjøre det når det gjelder konklusjonen. Skal vi se. Her ser dere at de har gjort det knyttet til 39,25. Til slutt på varelagerområdet så har jeg vist dere de bruttofortjenestene man gjør nå, beregningene som man gjør etter at den er ferdig med revisjonen. Og da får den akkurat 15% for maskinvare. Da er han rimelig happy at der han fått med seg alle feilperioderingene. Og så får han 39,25 på software. Ja, men kjære min, det er jo litt lavere enn budsjettert. Og hvorfor det? Jo, det skyldes den ukurantsnedskrivingen på 15 000. Avviket fra budsjettert skyldes nedskrivingen med 15 000. Dermed så vet vi nøyaktig hvorfor den ble som den ble. Når du skal gjennomføre en sånn en, innleggsvis, da ser du signal om feil, og skal du gjøre det når du konkluderer, for å se om det nå blir rimelig. Det som revisor også gjør, er at den lener seg litt tilbake. Skal se, ser det her noe rimelig ut? Ser regnskapet pent ut, eller er det korrekt? Eller er det en del ting som må ryddes opp i? Den der nå, Dresden, 4 Dresden-PC-en, ser vi går gjennom på 3 forskjellige områder, nemlig både varekost, leverandørgjeld og varelagertelling. Det viser jo at de 3 områdene som inngår i varekretsløpet henger i sammen. Men før vi så konkluderer, og det er jo dette som på en måte er partnerne sin jobb da, det å få regnskapet på bordet og gå gjennom arbeidspapirene og så se om det her ser rimelig ut. Det ofte partneren gjør først da, det er at den lener seg litt tilbake, så prøver den å få litt perspektiv på det. Ser det her rimelig ut? Ok, bruttofortjenesten, ja, den er ok. Da ser den analysen vi har gjort der. Men så står det, før han skriver revisjonsberetninga, man trekker en konklusjon, enten for hver regnskapspost og totalkonklusjon, eller en totalkonklusjon for hele revisjonen. Da jeg drev med revisjon, så hadde jeg relativt små klienter, så jeg skrev et sånt konklusjonsnotat, totalt sett, på en 2-3 sider. Og da bare skrev vi, for eksempel, salgsinntektene, gått gjennom, gjort sånn og sånn og sånn. Ok, konkluderer, nå er jeg sikker på at påstandene om periodisering, fullstendighet og gyldighet er oppfylt. Det var konklusjonen. Og så tok jeg kostnader, og så gikk jeg over til balansen, og så sa jeg hva jeg gjort der, og nå var jeg rimelig sikker på at dette var korrekt. Og så konkluderte jeg på det. I små revisjoner av små selskap, så gjør du ofte det. Hvis det er store selskap, så konkluderer du på hvert område. Lager egne konklusjonsnotat, for det er litt mer omfattende på hvert område. Forut denne konklusjonen, og før han skriver revisjonsberetningen, bør han lene seg litt tilbake og vurdere om han har innhentet tilstrekkelig revisjonsbevis til at regnskapskostnadene er kontrollert. Fra min tid i PwC, da, så må jeg si at det var nok, var innmari forskjellig hvor grundig den gjennomgangen ble gjennomført av partnerene.
noen hadde, var revisorer til fingerspissene, og liksom måtte ta og føle på at her har vi gjort nok på fullstendighet, vi har gjort nok på gyldighet og så videre. Og liksom tok det. Andre var mye mer opptatt av det jeg kaller kosmetikk i regnskapet, at det liksom så pent ut, og at notene var korrekt, og sånn litt sånn flisespikking på en nivå der. Og det er jo som jeg sier at det er ingen revisorer som har fått erstatningssøksmål mot seg på grunn av av kosmetiske feil i regnskapet. Det søksmål går mot realitetene i regnskapet. Om regnskapspåstandene som vi hadde der borte i stad er oppfylt eller ikke. Så det er litt viktig. Men mange var inne i ofte ble kanskje manager senere og innkalt da. Så, hva er det du egentlig har gjort på dette her? Har du sjekket nok ukuransen? Har du sjekket verdsettelsen av dette varelagret? Har vi gjort det skikkelig? For vi vet at dette her er en bransje der det er viktig. Hva har du faktisk konkret gjort? Og så vil vi vite det, og så vil vi dokumentere det. For å være sikker før han skrev sin revisjonsberetning. Jeg tror en god partner, han går gjennom regnskapspåstandene, sjekker, er dem til stede. Og svært mye av erstatningssøksmål har jo egentlig vært tilfeller der ikke regnskapspåstandene var oppfylt. Han har ikke gjort nok på å bekrefte regnskapspåstandene. Det er enkelt og banalt, men samtidig vanskelig. Men du må liksom være sikker på at ting er der. Finance credit-saken for eksempel, det var jo egentlig en kundefordring fra A til B til C, altså selskap A, selskap B, selskap C. Og hvis du fulgte det helt enden, så var det bare luft i enden. Ender hun litt det samme, det er usikre fordringer, eller ofte med at man parkerer usikre ting ut i et annet selskap som ikke er med i konsernkonsolidering. Sponsorservice, der var det jo egentlig ikke, det var altså oppsummert, så var feilen der at man inntektsførte intensjonsavtaler, usikre ting som inntekter på et alt for tidlig tidspunkt. Og dermed ble det egentlig bare fiktive inntekter. Gyldighetspåstand var ikke oppfylt. Fordi at man eksistens, egentlig eksisterte ikke en eiendel, for det var bare en intensjonsavtale. Eiendelen eksisterte ikke, og dermed eksisterte heller ikke salgsinntekter. Ofte så er det banale ting som ikke blir sjekket grunnen nok. Altså i dette heftet har vi ikke hatt ambisjonen med å dekke alle regnskapsstandene, men å gi eksempel på en del sentrale revisjonshandlinger. Under revisjonen har vi kommet fram til korreksjoner som gjør at resultatet er redusert fra 1 million til 550 000, med andre ord en reduksjon på 450. Men som vi sa, 233 var planlagt. Vi fant også en feil som gikk andre veien, som forbedret resultatet, og det var jo knyttet til arbeidsgiveravgift. På 43 000 var korreksjonen. Og det skyldes nok at det var en rent teknisk feil, ved at man gjort en bokføringsfeil. Så det var jo sikkert en fin fjord som glad for da fant jo vi en feil som gikk i positiv retning. Men det er opplagt at det får litt klare signaler om at regnskapet visst har vært forsøkt manipulert i positiv retning. Konsekvensen av dette vil nok være at omfanget av revisjonen vil bli utvidet, særlig når det gjelder periodiseringskontroller. Men det kan være også stille spørsmål om tillit til finnes og svekker at revisor vil trukke seg. Liksom hvis du føler at det her er så usikkert. Men dette er et konstruert case som forhåpentligvis overgår virkeligheten, så vi lar den diskusjonen ligge her. Men det er ikke sånn vanligvis at virkeligheten overgår fantasien, så det er kanskje motsatt. Men før revisor skriver sin revisjonsberetning, vil han foreta en avsluttende kontroll av regnskapet, herunder tallmessige beregninger og nye regnskapsanalytiske kontroller i konklusjonsfasen, herunder da beregne nye bruttofortjenester, slik vi gjorde for maskinvare under lagerområdet foran, som vi viste dere. Og så kan han da etter det konkludere. Hva har vi gjort her med fjordata? Jo, altså vi skal bruke, altså nå har vi tatt et sånn gjennomgang av et helt case, gjennomgang av revisjonshandlinger, og en del ting knyttet til det. Og vi skal bruke, altså egentlig, og vi skal nå gå over på områdene fremover. Vi skal først ha innkjøpsområdet, varelager, kostnadsområdet, og så skal vi ta salgsområdet. Og så skal vi ta lønnsområdet etterpå. Jeg har en plan til det, revisjon, altså bare se i forelesingplanen.
Poenget nå at vi har egentlig gått gjennom ganske mye av disse områdene allerede, men vi skal gå litt mer djupere i det. Vi var jo midt i et notat om, skal vi se, i det introduksjonsnotatet. Skal vi se. Vi er nå, sant, vi var jo gjennom det her som vi så litt på tidligere i dag. Og vi har gått gjennom planleggingen, sentrale begrep. Og vi var da kommet fram til angrepsvinkel. Alt det her så vi på forrige mandag. Og vi var kommet fram til dette med fjordata. Skal vi se. Ja. Skal vi se. Et øyeblikk, vi må bare være feil. Og vi har kommet fram til dette caset her, fjordata. Og vi har konkludert på det. Det vi skal gjøre nå er å gå litt nærmere gjennom revisors forhold til internkontroll. Dette, vi skal se på et eksempel på angrepsvinkel, og vi skal se litt nærmere på hva er testet kontroller, hva er substanskontroller, hva går det ut på. Og til slutt skal vi da også se litt på dette med god revisjonsskikk. Så vi fortsetter der vi startet sist gang. Er du ikke slitne nå, eller? Nei, jeg tenkte bare å gå, prøve å avslutte det her nå. I hvert fall ta et kvarter til, og så får du en halvtime pause til lunsj fra kvart på. Er det greit? Ja. Ok. Vi har jo nevnt før at når det gjelder revisors forhold til internkontroll, så har han både en plikt og en rett. Han har plikt, denne plikta er jo, som jeg nevnte før, delt opp i tre deler. Det ene er at den skal vurdere om selskapets ledelse har oppfylt sin plikt til å sørge for det vi kaller for ordentlig registrering og dokumentasjon av regnskapet. Man skal rett og slett sjekke bokføringen. Sjekke er den OK? Det ene er plikten. Andre plikten går på å kontrollere formuesforvaltningen, om den er gjenstand for betryggende kontroll. Og det tredje er jo at den skal forebygge og avdekke misligheter. Litt sånn vagt formulert da. For å oppfylle ettersynsplikta må revisor ha om ledelsens risikovurderinger, om informasjonssystemet, om kontrollhandlinger som er gjort i selskapet eller gjøres i selskapet, og overvåkning av kontroller. Oppfyllelsen av plikta vil til en viss grad, særlig i mindre bedrifter, skje gjennom revisjon av årsregnskapet. Altså dersom selskapsleder ikke har oppfyllt sin plikt, vil det heller ikke være noe revidert årsregnskap å revidere. Altså man må liksom sjekke om, altså man vil fort oppdage om det her er hull eller ikke. Så den å kontrollere bokføringen, det er relativt innlysende, for å si det sånn. Det ser han når han kommer. Når det gjelder kontroll av formuesforvaltningen, så har jeg vært innom det før, hva den bør omfatte. Dere har jo sett følgende figur før. Her har vi selskapet. Når det gjelder formuesforvaltning, så består egentlig kontroll av den, av følgende punkt. Det er at hver gang det går varer eller tjenester ut som du leverer til en kunde, så skal det komme penger inn. Hver gang det går varer inn, skal det komme penger inn. Det går på salgsrutiner. Altså rutiner som sikrer fullstendighet av inntekter. Har selskapet en rutine som sikrer det, slik at man vet hva man har levert, og også får fakturert det.
og at kunden betaler. Det skal vi se på saksområdet. Det viktige, en viktig ting der er også at du selger til kunder som kan betale. For det, holder ikke bare at fakturaen skal, eller leveransen skal faktureres, den skal også betales. Dette kommer vi tilbake til på saksområdet. Det skal også ha et system som sikrer at hver gang det går penger ut, så er det for varer eller tjenester som vedrører selskapet, ikke private ting eller ting som er selskapet uvedkommende. Rutiner som sikrer at alle kostnader er gyldige. Hvis du i tillegg da sier at du skal ha god fysisk sikring i form av avlåsing og altså på en måte at du låser, altså fysisk sikre bedriften din i form av lås og gjerder og hva det måtte være, sikre dine verdier. Det er også en risikovurdering der. Dere ser jo, hvis dere går inn til en guldsmed, så er jo kanskje sånne billige smykker sånn, der vi kanskje ligger fremme. Mens hvis du skal se at noe er dyrt, så må man låse opp en skuffe og gå inn i skuffa. Så er det også forsikring, fysisk sikring og forsikring. Det ble jo påmint i går da, i forhold til brannen i Lærdal. Det er jo viktig. Det sa jo statsministeren, at, eller en person, at antar at på en måte hver enkelt hus er forsikret privat, mens når det gjelder å bygge opp igjen infrastruktur, så er det en statlig oppgave. Altså ikke bare en kommunal, men også staten vil hjelpe til. Da. Det er tradisjon for det, sa statsministeren flere ganger, at staten hjelper kommunene i sånne katastrofetilfeller. Men det går jo på forsikring. Det er jo ikke dekket forsikring, og da trer staten inn. Og så er det viktig å ha et rapporteringssystem som gjør at selskapsledelse har kontroll med drifta og hvor bra det går. Eller hvordan det går da. Dette er plikta. Altså plikta, altså vi kommer tilbake til den, og den står egentlig innmari rett regulert i revisorlova. Helt fremst i revisorlovbok. Omfatter tre ting. Bokføringer, sjekke bokføringer, formuesforvaltning og bidra til å forebygge misligheter. Plikta når det gjelder dem er litt sånn vagt, for å si det sånn. Det er litt uavklart. Det var plikta, men så har revisor også en rett til å basere revisjonen på internkontroll. Dersom revisor har identifisert interne kontroller som medfører kontrollrisikoen er lav eller middels, kan han planlegge og teste kontrollene for å oppnå bevis for at de har vært effektive. Da kan den gjøre mindre arbeid selv. De internkontrollpunkter som er aktuelle for sånn testing, det er først og fremst signaturpunkt. Signaturpunkt. Vi skal ta et eksempel på angrepsvinkel. Ja, vi hadde jo en figur av angrepsvinkel før. Et selskap har i regnskapsåret hatt et varekjøp på 100 millioner fordelt på 1000 transaksjoner. Jeg tror hvis de kan komme og regne sånn grunn, så er det 10 000 kroner gjennomsnitt per innkjøp. Revisor ønsker å kontrollere varekjøpet for regnskapsåret gyldighet. Han har to valg. Metode A, kun substanshandlinger. Eller metode B, kombinasjon av substanshandlinger og test av kontroll. Metode A. Revisor velger ut 200 kjøp av 1000, 20%. Fortsettvis store, altså når du gjennomfører substanshandlinger, så ønsker du å bekrefte ganske, da går det til å bekrefte stort beløp. Altså da går det ofte til store transaksjoner. Men også noen tilfeldige, uavhengige størrelse, og kontrollere selv om det er gyldige, det vil si vedrører virksomheten. Du kan gå til at gjennom å kontrollere de 20% største, så kontrollerer han kanskje 80% av varekjøpet. 20-80-regel. Men med substanshandlinger så går den også at de store. Kilden. Han kontrollerer gyldighet. Debetpost. Varekjøp er en debetpost som kontrolleres primært for gyldighet. Hva er kilden i en gyldighetskontroll? Hvor er startpunktet? Hvor er startpunktet, og hvor går han tilbake til? Innkjøpsområdet omfatter at vi sender en ordre til en leverandør. Vi har mottak. Vi mottar en inngående faktura som da betales.
Og poenget vårt at vi starter i regnskapet. Kilden for en DB-kontroll, det er regnskapet. Vi starter her ved inngående faktura, og så sjekker vi om den er dokumentert i form av et mok, om den er gyldig i form av å sjekke mot pakkseddelen. Startpunktet er hovedbok. Hovedbok, og så ser vi om de som er bokført hovedbok er gyldig, vi skal sjekke om de er gyldige, og de er gyldige hvis det her gjelder varer vi har mottatt. Kildehovedbok, du kontrollerer fra transaksjon bilag mot mottatte varer pakkseddel. Ja, 28% regelen har akkurat kommentert da. Det er metode A. Metode B. Selskapet har en godkjenningsrutine som går ut på at innkjøpssjefen skal godkjenne at alle inngående fakturer mot pakkseddel, mot mottatte varer. Du velger å bygge på denne kontrollen og må derfor teste om den har fungert effektivt. Du velger ut 50 tilfeldige transaksjoner, og da er poenget at du skal sjekke internkontrollen, kvaliteten på den. Da bryr du ikke om beløp, men du bryr deg om ting er utført eller ikke. Og kontrollerer at innkjøpssjefen har utført kontrollhandlinga og kvaliteten av denne. For disse 50 foretar du selv samtidig substanskontroll. Du, altså når du skal sjekke at den har gjort jobben sin, så er det ikke bare å sjekke at signaturen er der, men du må også sjekke at den faktisk har gjort jobben, og da må du selv også gå tilbake på grunnlagsdokumentet. Derfor kalles dette for en kombinert test, på engelsk dual purpose test, altså to hensiktsmessig test. Og i tillegg til de 10, så velger du, 50, så velger du også 10 store innkjøp å kontrollere selv om de er gyldige. Altså du vil gjennomføre livssubstanshandlinger selv også, i tillegg til de 50 der. Altså det her er bare beløp, altså antallet er litt tilfeldig her da. Det du gjør ved test og kontroller, ja. Det du gjør med test og kontroller, det er å fremskaffe bevis for at foretaksrutiner er fullt og interne kontroller har vært effektive i hele perioden, slik at revisors vurdering av kontrollrisikoen som lav eller middels underbygges. Vi skal komme tilbake til dette i risikovurderingen om en stund. Alternativ til test og kontroller forutsetter at den interne kontrollen ikke er utført, det vil si at kontrollrisikoen er høy, og da gjennomfører du kun substanshandlinger. Vi må undersøke at den er utført og kvaliteten av den utførte handlinga. At utført kontrolleres for handlings gjennom signatur. Dersom signatur ikke foreligger, så kan det være gjennom observasjon og forespørsler. Ja. Bare for å konkludere her oppe, det vi ser her, jeg tror det skulle vært en plansje til her. Poenget er at hvis vi bruker testa kontroller, så ser vi at vi har redusert omfanget her fra 200 til til sammen 60. Det er bare sånn cirka beløp da, men det ligger noe i den størrelsesorden der. Men du kan i hvert fall, hvis du bruker testa kontroller, så kan du redusere betydelig omfanget, kanskje enda mer enn det der. Og det er klart at et selskap som har god internkontroll forventer jo da at revisor bygger på den, og dermed reduserer revisjonsordraret hvis de har en god internkontroll. Og sånn er det i praksis. Man sier ofte at det her gjelder kun i store bedrifter, men de gjør faktisk det også i mindre bedrifter. For eksempel når de reviderte oss små foretak, så visste de for eksempel at ok, regnskapsmedarbeideren her, han er innmari god på moms. De trenger ikke rette noe særlig. Da vet de at de kan kontrollere momsen mye mindre enn dersom det her var i et selskap hvor det var mye feil i momsen. Så modellen her, den gjelder også i små foretak. Når det gjelder, jeg skal bare ta en plansje her også, når det gjelder rekkefølgen da, ved testa kontroller, så starter du med å identifisere en kontrollhandling som ønskes testa, for eksempel innkjøpssjefen godkjenning og inngående faktura som vi så på. Test om kontrollen har vært effektiv, dersom ja i forrige spørsmål, så sier du at kontrollrisikoen er lav eller middels, og omfanget av substanskontroller blir som planlagt. Dersom nei i forrige punktum, da må du enten utvide granskingen, for eksempel med å kontrollere et større antall fakturer for å konkludere med at kontrollrisikoen er lavmiddels, eller droppe det. Bare si at kontrollrisikoen er høy, og du utvider omfanget av substanskontroller. Ja, vi skal gå litt videre på innholdet i test av kontroller og substanshandlinger. Vi skal også se litt nærmere på risiko og vesentlighet om vi rekte. Vi får se, men i hvert fall vi tar lunsj der frem til 12:15.
Så skal jeg prøve å få slått av det her vesenet her. Problemet at den står fortsatt, altså når jeg trykker på den, den står fortsatt og går da. Nå lyser den grønt da.